Satan er en løgner. Han er løgnens far. Så mange ganger så kommer han til å si til meg at Levi, jeg skal drepe deg. Du dør om noen måneder. Levi, du blir syk nå. Levi, du kommer til å dø. Og så viser han at jeg ligger på operasjonsbord og sånne ting. Så da står jeg på et valg. Skal jeg gidde å tro på den tullingen? Skal jeg virkelig gidde det? Kaste bort tida på sånn loser som taper som Satan? Nei. Det jeg pleier å si til, det tviler jeg på. Vik vekk fra meg Jesu navn. Hva har du med meg å gjøre? Jeg er Guds sønn. Jeg har Guds rettferdighet. Og jeg er hellig av Gud. Amen. Jeg er dit kjøpt. Halleluja. Så jeg bare sier, stykk i Jesu navn. Jeg er skapt i Guds bilde. Det er ikke du, sier jeg til Satan. Jeg er velsignet. Det er ikke du. Du er forbannet. Du har ikke noe med meg å gjøre. Stykk. Så går det 3 sekunder, så går hun hellig, og så er det bra. Halleluja. Det er sånn det er. Aldri hør på den tullingen Satan. Hvis han sier at det kommer en demon til deg. Nei, det gjør ikke det, sier du. Vi går vekk fra meg Jesu navn. Jeg er Guds sønn. Jeg er Guds datter. Pakk deg vekk i Jesu navn. Sånn tar hun. Amen. Halleluja. Ikke gidd å finne på oss og hør på han tullingen der. Du skal ikke ha noe demon, du. Du er kroppen til Jesus. Og den kroppen til Jesus, den er ikke Satan besatt. Den er ikke plaget med demoner. Den kroppen til Jesus, den er rik. Den har ikke sykdommer. Den er velsignet. Og den har bare lykke og suksess og fremgang. Det er det Gud er rik. Og har bestandig hatt lykke og fremgang. Det har Gud også.